I denne rapporten fra FNs klimapanel så oppsummerer jeg og 230 andre klimaforskere alt vi vet til I dag om klima, om klimaendringene, hvordan vi påvirker klima og hva det går an å gjøre med det. Hvis jeg skal trekke ut tre hovedkonklusjoner fra alt dette, så det altså den første. Vi vet nå at våre utslipp påvirker vær og klima på hele jorda allerede I dag. Vi har visst lenge at utslippene våre varmer verden. Verden over en grad varmere nå enn den var I 1850, og det på grunn av oss. Vi vet for eksempel at vi gjør hetebølgene hyppigere og mer intense. Vi vet at ekstremregnet kommer oftere og mer intenst. Vi vet at andre steder på jorda så det tørkeperioder som ikke ville vært der uten vår påvirkning. Den andre hovedkonklusjonen at så lenge vi fortsetter å slippe ut drivhusgasser, så vil klimaet fortsette å endre seg. Det vil bli varmere, og da blir også konsekvensene for samfunnet sterkere, sånn som ekstremværet. Hvis vi snur litt på det, så altså konklusjonen at hvis vi skal klare å stabilisere klimaet igjen, altså få et klima som ikke driver og endrer seg rundt oss, sånn at vi hele tiden må tilpasse oss, da må utslippene våre av drivhusgasser til null. Nå snakker vi særlig om CO2, som en drivhusgass som når du først slipper ut mer av den I atmosfæren, så varer den forandringen veldig lenge, sånn at klimaet går ikke tilbake igjen til sånn som det var tidligere på lang, lang tid. Den tredje konklusjonen litt mer oppløftende. Selv om klimaendringene alt I gang og alvorlige rundt hele verden, så har vi alt å vinne på å kutte utslipp så fort som mulig. I denne rapporten så ser vi på flere mulige fremtidsscenarier. Noen hvor vi slipper ut mye, noen hvor vi slipper ut lite. Og det veldig stor forskjell på om vi bare fortsetter å slippe ut drivhusgasser, eller om vi kutter dem raskt allerede I dag. Gjør vi det, så kan vi fortsatt klare de målene vi har satt oss I Parisavtalen, altså holde global oppvarming til under 2 grader. Da får vi fortsatt sterkere effekter av klimaendringene, men vi håper at vi I stor grad klarer å tilpasse oss de endringene. Kutter vi ikke utslipp, så blir klimaendringene desto mye verre og desto mye vanskeligere å håndtere. Men heldigvis så vi allerede I gang med å jobbe hardt med utslippskuttene. Og det denne rapporten sier, det jo at vi har veldig mye å vinne på de utslippskuttene.